For det første er det veldig hyggelig å være på et partimøte. Sist gang jeg var på et partimøte, det var noe SV-greier på slutten av 70-tallet. Og så var jeg med Kristin Skogen Lund som en sånn veskebærer en gang på et Arbeiderparti-møte, men det gjelder ikke. Og da har jeg vel i grunnen presentert meg selv. Jeg er altså godt voksen. Jeg er sluttpakist, som det heter, fra NHO, hvor jeg har jobbet de siste, før det, 24 årene, og før det igjen var jeg jobbet en lang karriere som byråkrat i utdanningsdepartementet. Jeg skal snakke om det jeg har jobbet mye med i NHO, det er om det jeg kaller dilemmaer på arbeidslivsfeltet. Jeg kommer ikke til å være så politisk, det er jo deres jobb etterpå. Men å presentere noen utviklingstrender og utviklingstrekk og peke på noen vanskelige dilemmaer som jeg mener vi ser. Jeg tar gjerne korte spørsmål underveis hvis det er noe dere lurer på, men da mener jeg spørsmål og ikke lenger ideologiserte avhandlinger. Hvis vi skal komme i mål på den halve timen jeg har fått til rådighet, som jeg nå allerede har brukt 3 minutter til rent tullprat. Vel, da går jeg videre til innholdet. Det er latskap. Det er den største driveren for fremskritt. Og med det mener jeg intelligent latskap. Altså, alle innovasjoner, alle oppfinnelser, all utvikling kommer ut fra ett ønske, og det er å få mer tilbake for mindre. For mindre arbeid. Og hvis vi ser historisk, vi går altså tilbake til 1850-tallet, så ser vi da en ganske dramatisk utvikling, en positiv utvikling. I 1850 så jobbet vi halvparten av våken levetid. I år 2000 er det nede i omtrent en femtedel. Dette fallet har fortsatt. Jeg kommer tilbake til det. Og i den samme perioden så er jo da, som dere vet, levestandarden mange doblet. Bare siden 1900 har vi økt levestandarden 10 ganger. Men det er helt riktig, som forrige taler sa, at også i 1900 var Norge et ganske velstående land, sett i europeisk sammenheng. Vi ser altså en voldsom utvikling som i all hovedsak er teknologidrevet. Så kommer jeg litt tilbake til en del sånne andre interne drivkrafter etter hvert. Hvis vi nærmer oss vår egen tid, og det er jo det vi skal gjøre, så ser vi noen litt interessante utviklingstrekk. Vi går tilbake her til 1972 og frem til i dag og ser på yrkesdeltagelsen, altså andelen som jobber, og jeg har bare tatt 45-49-åringer. Dette er SSB, dette er tatt rett ut av SSBs database. Jeg har bare tatt 45-49-åringer fordi det er den gruppen som liksom er mest aktiv i arbeidsmarkedet. Da slipper vi alt mulig sånn gør med pensjonsalder og utdanning og sånne ting som forstyrrer bildet. Men der ser vi altså, i starten så ser vi altså kvinnenes inntog i arbeidslivet. Kvinner jobbet mye i Norge på 30- og 40-tallet, men så falt de ut, så fikk de husmoralderen. Men så begynte de å jobbe igjen på 70-tallet, og det førte til en ganske klar vekst i kvinners yrkesdeltagelse, mens mennenes yrkesdeltagelse har faktisk falt helt siden tidlig 70-tall. Og nå ser vi altså nå at nå begynner også kvinnenes yrkesdeltagelse å falle. Vi har hittil tatt ut liksom den der kohorten som begynte å jobbe på 70-tallet, har nå flyttet seg oppover, har nå nådd pensjonsalder, så nå er det ikke noe mer å hente der. Så vi ser nå tendenser til at yrkesdeltagelsen i Norge er på vei nedover. Nå må det også sies at den i kvinnenes inntogsmarsj i arbeidslivet på 70-80-tallet, det var jo i stor grad det at i stedet for at kvinner var i heimen og pleide egne barn og egne gamle, så er de nå ute i sosiale institusjoner og pleier andres barn og andres gamle. Kan man stille spørsmålstegn ved hvor fornuftig det er sånn økonomisk sett, men sosialt sett så er ikke jeg personlig i tvil
om at det er en positiv utvikling. Gud fri og bevare meg vel når jeg blir gammel, hvilket jeg ikke er ennå, bare så det er sagt. Men når jeg blir det, en gang i fjern fremtid, og blir pleiet av egne barn også. Det ser jeg, det står for meg som selve skrekkscenariet. De kan komme på besøk, men jeg vil ha proff pleie der og her og der, for å si det på den måten. En annen ting som er viktig hvis vi ser på de siste 20-30 årene, det er at fritiden øker. Vi får stadig mer fritid. Det skyldes delvis det at vi jobber mindre, jeg kommer tilbake til det, men også det at vi bruker mye mindre tid på husarbeid. Og det er det å ha også med teknologi å gjøre. Altså bare vaskemaskinen var en enorm revolusjonering av hele hjemmearbeidssektoren, og muliggjorde i stor grad det at kvinner kommer ut i arbeidslivet. Og nå venter vi naturligvis da veldig spent på denne berømte rydderoboten, som vel er alles drøm, å få en sånn liten sånn tusle rundt hjemme og legger alt på plass der det skal være. Men det er altså litt fremtid. Når vi snakker om yrkesdeltagelse, så er det lett å blande kortene. NHO, vi hadde en årskonferanse i 2011 som het Velferdsfellen, og der snakket vi om marsjen ut av arbeidslivet. Da kom Jens Stoltenberg og sa, nei da, vi har ikke noen marsj ut av arbeidslivet, vi har en marsj inn i arbeidslivet. Forskjellen var at vi så på den røde grafen, andelen i jobb, mens Jens Stoltenberg slo i bordet med den blå grafen, antallet i jobb. Antallet i jobb har økt i Norge. Det er helt riktig. Men andelen i jobb har gått ned. Og hvordan kan dette forklares? Jo, det er rett og slett fordi befolkningsveksten har vært så stor, ikke sant? Og vi har ikke klart å ta opp hele den befolkningsveksten i arbeidslivet. Så det er fullt mulig at antallet i jobb øker, mens andelen går ned. Og hos oss så skyldes det bare en ting, og det er innvandring. Befolkningsveksten i Norge er 1% i år, og det er stort sett alt innvandring. Så, men det som er sentralt naturligvis for verdiskapingen, det er andelen i jobb. Og den er altså på vei ned. Den debatten vi hadde med Jens Stoltenberg i 2011, den er nå kommet opp igjen i forrige uke, jeg vet ikke om dere la merke til det. Da sa Jonas Gahr Støre akkurat det vi sa i 2011. Yrkesdeltagelsen går ned. Så kommer Jaggu Civita ved Steinar Juel og sier akkurat det samme som Jens Stoltenberg sa i 2011. Nei, den går opp. Ja, altså det var vi og Støre, altså NHO og Støre hadde rett. Stoltenberg og Civita tar feil. Sånn er det. Men selv med dette fallet her, så ligger Norge veldig høyt i yrkesdeltagelse hvis vi sammenligner med andre land. Men det er mange som jobber, men vi jobber ikke så mye. Dette er fra sentralbanksjefens årstale i 2013. Og han har da sett på sysselsettingsandeler, og vi ser Norge ligger svært høyt sammen med Sverige, Danmark, Tyskland og så videre. Men den oransje, det er sysselsettingsandel justert for arbeidstid. Altså det er egentlig et måltall for arbeidstimer per innbygger per år. Og der ligger vi faktisk under OECD-snitt, ganske lavt, og for eksempel under et land som Hellas. Altså vi nordmenn jobber mindre enn grekere. Men vi jobber uendelig mye mer effektivt. Arbeidsproduktiviteten i Norge er svært høy. Personlig så mener jeg at dette her er slett ikke så dumt. Høy yrkesdeltagelse, flinke til å dele på arbeidet. Det er slett ikke dumt. Det er ikke helt optimalt, det er heller sånn rent produktivt sett, men det skaper på mange måter et ganske godt samfunn og gjør Norge til et godt land å bo i, etter min oppfatning. Og så kommer den diskusjonen som Nima var inne om, hva er den bakenforliggende årsaken til at vi har klart å håndtere dette samfunnet relativt bra, for det har vi. Jo, jeg tror han har helt rett. Det er rett og slett, jeg skal koke ned til ett ord, det er tillit. Vi har et samfunn som i stor grad er basert på tillit. Det er historisk, det er ikke skapt av
Det er ikke skapt av sosialdemokrati, det er helt riktig som han sier. Det ligger en lang historisk utvikling bak det. Og hvis noen skal få æren for det velferdssamfunnet vi har i Norge i dag, så er det ikke Einar Gerhardsen, men det er legpredikanten og gründeren Hans Nielsen Hauge på 1700-tallet. Vi må langt tilbake for å finne grunnlaget, etter min oppfatning, for det velferdssamfunnet vi har i dag. Vel, men så kommer dette. Men bakom horisonten er truer, altså mørke skyer truer bak horisonten. Det er noen problemer med den fallende yrkesdeltakelsen og den fallende, altså at vi faktisk jobber stadig mindre. Hadde dette bare vært et resultat av folks egne prioriteringer, altså at de velger å ta ut velstand i form av fritid fremfor konsum, så hadde det for så vidt vært helt greit. Men det er ikke det. Folk vil veldig gjerne ha begge deler. Og det kan de få, for de velger selv å jobbe litt mindre, og så velger de selv gjennom stemmeseddelen å få litt mer fra staten. Og resultatet er et regnestykke som ikke går ihop, altså. Vi lever på lånte penger. Og med lånte penger så mener jeg stort sett oljefondet, som kanskje er lånt av fremtidige generasjoner eller noe sånt nå. Og i lengden så vil vi få problemer med å finansiere den velferden som vi alle setter så stor pris på. Dette er drøftet grundig i den perspektivmeldingen som kom for 3 uker siden, og som nå alle har glemt. Og de perspektivmeldingene som kom 3 år før det, og tre år før det igjen. Vi bruker altså mer enn det vi har. Enn det vi har inntekt til, hvis vi ser på det vi produserer og det vi henter ut, det vi høster ut i grunnrente, egentlig gjennom oljeproduksjon og oljefond. Og så er det noen ting ved arbeidslivet som gjør at vi ser noen urovekkende trekk. Det er at vi har et todelt arbeidsmarked i Norge. I toppen så er det kamp om kompetansen. I bånd så er det kamp om jobbene. Den kampen er ikke alltid like hard. Fordi det ligger et raust trygdesystem og venter på de som taper den kampen. Så det er ikke alle som like uvillig går ut som tapere, men ikke desto mindre så er det slik det ser ut. Trygdesystemet i Norge setter faktisk et lønnsgulv. Altså, vi trenger ikke noe minstelønn i Norge. Vi har et trygdesystem som setter et lønnsgulv. Det er ingen med vett i behold som jobber for mindre enn det de kan få i trygd, for å si det sånn. Og det er ganske mye. Det gjør at vi har i realiteten en ganske høy minstelønn i Norge. Og så har vi også, og det gjør det ikke bedre, grupper som kombinerer trygd og svart arbeid. Og når det kan gi vesentlig høyere inntekter enn en vanlig jobb, så er det fare på ferde. Og dette vet vi. SSB har gjort 2 studier som viser at de som har lavest inntekt, ikke er de som har lavest konsum. De har faktisk høyere konsum enn de gruppene som har høyere inntekt. Og som SSB litt lakonisk da kommenterer i de store rapportene, vi har en mistanke om at her kan dreie seg om uregistrert inntekt. Og det skal gudene vite at det er. Dette er urovekkende trekk ved det norske arbeidslivet. Så har vi jo da den sterke driveren som jeg har trukket frem innledningsvis som noe veldig positivt, nemlig den teknologiske utviklingen. Den gir først og fremst mer velstand og velferd. Og la det være sagt med en gang, vi lever ikke av hverandres arbeid, sånn som Jens Stoltenberg prøvde å innbille oss i en av valgkampene han tapte med dunder og brak. Vi lever av verdiskaping. Og om de verdiene skapes av mennesker eller maskiner, det kan være Lee Mayet, som danskene sier, det gir uansett bedre levekår og mer velferd for enkeltmennesker. Så vi skal bare hilse all teknologisk utvikling velkommen, naturligvis. Men den erstatter jo også jobber. Det er ikke tvil om det. Både de mest trivielle,
som jo er forsvunnet ut i alle fleste av dem, og etter hvert også mer avanserte. To yrkesgrupper som nå begynner å se slutten det på sin yrkeskarriere, det er ansatte i detaljhandelen, som er på vei og full fart over på nett, og sjåfører, forutsatt at de selvstyrte bilene holder hva de lover. Det er to ganske store yrkesgrupper som det begynner å brenne blå lys for. Også regnskapsmedarbeidere. Jeg hører dere sliter med regnskapet her, men det er ikke så lenge til dere får et gode automatiserte system som tar seg av det for dere. Dette medfører at de med midlere kompetanse, hvis de blir overflødiggjort, så faller ikke de ut av arbeidslivet, men de må da by seg nedover i arbeidsmarkedet. Og de som da til slutt detter ut, det er de med lavest kompetanse. Og dette, det fører til, siden vi har det gulvet vi har på lønningene, hadde vi ikke hatt det gulvet, så ville de med lavest kompetanse kunne by seg enda lenger nedover, altså i tjenestemarkedet, skopussing, i sin ytterste konsekvens, det du ser i en del land, at små barn som står og pusser vinduer på biler som farer forbi, det er ikke noe ønskescenario, men den muligheten er ikke her i Norge, så vi har rett og slett en økende andel mennesker i Norge som ikke har kompetanse nok, og ikke er produktive nok, til at de kan få en jobb som markedet er villig til å betale for. Og da ender de opp slik vi har det i trygdesystemet, og på sikt så er ikke dette en bærekraftig utvikling. Dette vil gi et økende utenforskap, og det vil kunne gi sosial uro, og etter hvert så blir det altså så dyrt at vi må gjøre noe. De som havner utenfor, det er i hovedsak to grupper. Det er unge med lav kompetanse, gjerne drop-out fra videregående skole, som ikke kommer inn i arbeidsmarkedet, og så er det innvandrerne. Særlig yrkesdeltagelsen lav fra ikke-vestlige innvandrere. Det er i hovedsak de to øverste grafene for kvinner og menn, altså flyktninger og familieinnvandrere til flyktninger. Og det som kalles landgruppe 3, som er ikke-vestlige innvandrere, de ligger dramatisk lavere enn majoritetsbefolkningen, som enda er en majoritet, da. I yrkesdeltagelse, og det er helt åpenbart at økonomisk så er dette, samfunnsøkonomisk, så er dette en katastrofe, altså. Nå er dette aldersjustert yrkesdeltagelsestall, så det er ikke nødvendigvis sammenfallende med den faktiske situasjonen, fordi innvandrerbefolkningen er veldig ung, og så videre. Men dette sier noe om hvilke trender vi ser. Og hvis vi ser på den nedre gruppen, som er altså landgruppe 1, vestlige, det som kalles vestlige innvandrere, og landgruppe 2, som er EØS, arbeidsinnvandrere og nordiske innvandrere, og så videre, så er det faktisk bare en gruppe her som kommer opp på majoritetsbefolkningens nivå, og det er svenske damer. Ikke menn. Men svenske damer, de ligger helt i teten. Ellers så er det også der relativt store gap altså, i yrkesdeltakelsen. Altså, ikke engang arbeidsinnvandringen er i dette bildet her, er noe økonomisk sjakktrekk. I motsetning til hva veldig mange mener, så synes jeg disse tallene, det er fra Brochmann-utvalgets innstilling, som nettopp kom, viser ganske klart at dette er et stort problem. Vel, litt til hva vi så skal gjøre med dette og løsninger på det. Det er i hvert fall helt klart at yrkesdeltakelse og kompetanse, det er omtrent en en-til-en sammenheng. Dette er egentlig en ganske dramatisk graf, altså. Det er altså andel trygdemottakere ved 24 års alder i relasjon til hva de hadde i karakterer på grunnskolen. Og se hvor tett den sammenhengen er. Hadde du 3 i snitt fra grunnskolen, så er det altså 20% trygdet ved 24 års alder. Mens for de med over 5 eller 4 eller 5 i karaktersnitt, så er det jo bagatellmessig. Så nesten alt ligger i kompetanse. Akkurat det samme hvis vi ser på innvandrere.
innvandrernes lavere yrkesdeltagelse i Norge forklares entydig med kompetanse. Dette finns det en OECD-studie på som heter PIAAC-studien, som en sånn PISA for voksne, altså, som måler sånne sentrale kompetanser som lesing, skriving, regning og problemløsning. Og den viser at hvis vi ser på grupper med lik kompetanse, så er det ingen forskjell mellom nordmenn og innvandrere. Den hele forskjellen jeg viste i sted skyldes lavere kompetanse hos innvandrere enn hos majoritetsbefolkningen. Dette betyr jo da egentlig at kompetanse vil løse alle disse utfordringene vi ser her. Men da er det det at kompetanse er liksom ikke bare noe man kan fylle på folk da. Så det, er det et ord jeg synes er usedvanlig tåpelig, så er det ordet kompetansepåfyll. Spesielt sånn lærerne sier, ja, men vi har jo ikke fått noe kompetansepåfyll. Altså, kompetanse og utdanning, det er ikke noe man får, det er noe man tar. Og det krever evner, anlegg, forutsetninger, og ikke minst hard innsats fra den enkelte. Det betyr ikke at vi ikke skal satse på utdanning og opplæring, men det er neppe nok til å løse disse problemene her. Vi har satset på utdanning og opplæring i alle år, og det skal vi fortsette med, men vi må innse at det er begrenset hva vi kan klare. Hva skal vi så gjøre? Ja, Arbeiderpartiet hadde jo et landsmøte her for et par uker siden, og i god kommunalistisk ånd så vedtok de at kommunene skulle gi alle jobb for trygd. Da kommer jeg inn og sa, å, jeg har hørt den før. Gro Harlem Brundtland snakket om dette for 30 år siden. Arbeid for trygd, det er akkurat like lett å si som det er vanskelig. Det er jo spennende gæren, 5 minutter, som det er vanskelig å gjøre. Jeg må raske på, all right. En tredje mulighet, og det er jo det som dere vil ha, det er å senke trygdene. Da senker vi samtidig lønnsgulvet i arbeidsmarkedet, og så får vi disse her lavtlønte tjeneste, sannsynligvis tjenestepregde jobbene. Og det kan man si mye, mye pent om, men samtidig så vil jo det gi større forskjeller, det er ikke tvil om, og det vil kunne gi sosial uro. Og det vil kunne gi sosial uro med en etnisk dimensjon, og det er veldig ubehagelig. Det er veldig ubehagelig å tenke på. Og vi ser allerede altså, at jeg må være rask nå, da. Vi ser allerede at lønnsforskjellene, det er bare lønnsforskjeller, det er ikke hele inntektsbegrepet, for det er trygden også med, men lønnsforskjellene øker i Norge. Det er den der, en søyler er ett år, og så er det forskjellige land. Og vi ser at vi er på vei, faktisk Norge er på vei opp mot europeisk nivå når det gjelder lønnsforskjeller. Dette skyldes jo ikke forhandlinger. LO krever alltid særskilt tillegg for minstelønnen, men det skyldes de drivkreftene som jeg nevnte, høyere etterspørsel etter de med høy kompetanse, lavere etterspørsel etter de med lav kompetanse. Never fight the market, det er ikke mulig å stoppe den utviklingen der, ikke sant? Så det er altså noen illevarslende, er sant? Stoppet, jeg har ikke flere forhold, akkurat. Likhet er jo alle for, egentlig. Altså, jeg synes det. Likhet er bra. Men det er klart, vi kan ikke ha så mye likhet at det ødelegger verdiskapingen. Det er en lang debatt om OECD, i OECD blant annet, og om likhet er en forutsetning for verdiskaping eller et hinder for verdiskaping. Og jeg tror det er jo sånn at for mye likhet, det gir lav verdiskaping. Hvis alle får likt, uansett hva de gjør, så er det klart ingen gidder å jobbe. Hvis det er bare en som får alt, så blir det heller ikke gjort så veldig mye. Så det er vel en sånn optimum her. Og hvor vi ligger på den kurven, det er ikke godt å si, men vi ligger faktisk helt i ytterkant da, i Norge, når det gjelder likhet. Vi er et av de landene som er mest likhet, så jeg tror nok personlig at vi tåler litt mer ulikhet, altså. Men ikke alt for mye. Borgerlønn er kanskje noe dere har vært borte i diskusjonen om borgerlønn. Det er sånn at alle skal få en,
en sånn grunnleggende pengesum i bånd, uansett om de jobber eller ikke. Og det skal da erstatte alle trygder. Det høres jo besnærende og interessant ut, men det bare at hvis vi skulle gjøre det i Norge i dag, så måtte det bli lagt, så måtte det grunnivået bli lagt så høyt at det ville sprenge fullstendig all statskasse. Og dessuten vil jeg tippe at hver eneste 18-åring i dette landet, de ville da krabbet seg ned fra Tryvann, tatt med seg borgerlønna og stukket til et eller annet sånn varmt land og forblitt der i 5-10 år. Så det er helt urealistisk. Og sett fra andre land, så vil de nok si, ja, men Norge, dere har jo faktisk borgerlønn allerede, dere. Og det er altså i form av uføretrygd og sosial stønad. Men i et fjernt fremtidssamfunn, hvor teknologien overtar mer og mer og mer og mer og mer av jobbene, så kan dette naturligvis bli litt mer realistiske spørsmål. Men i dag er det, etter min oppfatning, mer utopisk. Fremover så tror jeg Norge, den politiske debatten i Norge, kommer til å bestå av to spørsmål. Det ene er globalisering, og da mener jeg egentlig innvandring. Det andre er skatt. Og da mener jeg skatt. Disse tingene henger veldig nøye sammen. Jo høyere innvandring, desto mer skatt må vi betale. Med mindre vi er villige til å ta svært ubehagelige sosiale konsekvenser av å senke lønningene og trygder, og ta de store motsetningene og forskjellene som vil komme. Jens Stoltenberg hadde i sin tid det skatteløftet, og det holdt han. 2004-nivå. Men det var statsskatten. Det luringen Jens gjorde, det var å sultefôre kommunene. Så de måtte øke eiendomsskatten. Så skattene ble alldeles ikke holdt konstant. De ble økt, men bare på en helt annen måte. Og eiendomsskatten, det er den nye inntektskilden for kommunen. Det er den nye skatteformen som kommer nå for fullt. Bare se på byrådet i Oslo, som da sender hele skatteregningen over til vestkanten for å subsidiere østkanten, hvor de har alle sine velgere. Det er helt genialt. Jeg skal ta med den applausen og hilse til mine naboer på Ullern. Arbeiderpartiet har begynt å snakke om høyere skatter. Det er noe nytt. Og skattetilhengeren har et veldig godt poeng. I perspektivmeldingen så står det ikke bare at offentlige utgifter er i ferd med å vokse oss over hodet, men det står også at privat konsum kommer til å øke. Og da er det jo klart at man kan si at ja, men er det ikke da bedre at vi tar noe av de der økte pelsene og minka, ja, det var noe, jaguarene og alt, alle de flotte tingene, og bruker til verdifullt felleskonsum som utdanning, helse og så videre. Det er et argument som er vanskelig å imøtekomme. Jeg tror at skattene kommer til å øke. Det som eventuelt kan stoppe dem, og det er dramatisk, det er hvis skattenivået på den produktive middelklassen i Norge blir så mye høyere i andre land enn at de begynner å flytte på seg. Altså skatteflukt, og det tror jeg ikke er helt urealistisk å tenke seg. At den produktive middelklassen i Norge, det er folk med høy utdanning, de er born globals, de er vant til å ferdes ute. Det skal ikke så veldig mye til før de begynner å flytte seg. Og hvis de gjør det, da kan vi begynne å snakke om Norge som verdens trygdekontor. Da er vi virkelig ille ute. Helt til slutt, jeg mener, og det tror jeg også dere er enige, at vi er nødt til å se på de store utgiftene i statsbudsjettet. Jeg er nødt til å gjøre noe med det, og da tenker jeg særlig på trygdene. Sykelønna er etter min mening det som står helt åpenbart modent for kutt. Den er alt for raus, den er kontraproduktiv, og den koster oss utrolig mye både i tapt verdiskaping og direkte utgifter, både for bedrifter og for samfunn. Og så tror jeg også at en eller annen form, selv om jeg harselerer med det, at vi må gjøre noe også med trygdesystemet for de som ikke kan jobbe. En eller annen form for arbeid for trygd tror jeg nok tvinger seg frem, ikke minst for å unngå kombinasjonen svart arbeid og trygdebruk. Altså, det er kanskje viktigere enn den økte arbeidsinnsatsen vi eventuelt får det. Og så mener jeg helt til slutt at vi må bremse innvandring ganske kraftig, men det regner jeg ikke med å få noe applaus for her. Takk skal du ha.